Ja, i dag skal vi ta og se litt på det å bruke forskjellige kamera og forskjellige objektiv til å gjennomføre en fotoserie utendørs. I dette tilfellet er det snakk om en gatefotografering, som betyr å ta bilder av mennesker i naturlige omgivelser, i et bymiljø eller et gatemiljø, eller på en offentlig plass. Det finnes to måter å gå fram på. Den ene måten det er å bruke en vanlig mobiltelefon. De fleste mobiler i dag har såpass bra objektiv eller linser at du kan gjennomføre en studiofotografering i kvalitet hvis du har godt nok lys. Ulemper hvis du skal ta bilder på kveldstid eller i mørket, så vil du kanskje ha litt bedre lyssterke kamera. Men for aller fleste tilfeller vil mobiltelefonen være mer enn godt nok. Det viktige er å finne gode motiv og være nært innpå og skape et spennende bilde. Det er ikke kamera som bestemmer, det er det du som fotograf som bestemmer. Et speilreflekskamera, digital speilreflekskamera, har litt større muligheter til å ta bilder. Dette kamerahuset her er en Canon 7D. Det er en APS-C med en kroppsfaktor på 1,6. Det betyr at hvis du bruker et objektiv, så vil du komme litt tettere på med brennvidde enn du ville med et annet kamera. Vi har hatt litt om foto tidligere, så jeg håper at dette er litt kjent. Men i utgangspunktet skal jeg ta for meg hva objektiv som jeg kan bruke på et kamera for å ta gatefotografering. Det mest vanlige er å bruke en linse med en zoom på. Denne linsen her, den går fra 15 mm, som da er en vidvinkel, helt opp til 85 mm, som da er en lett tele. Ettersom dette har da en litt mindre sensor enn et fullformatkamera, så du kommer litt tettere på enn det du ville gjort med en vanlig kamera med 85 mm. Du må gange med 1,6 for å få det ekte televidde. Men uansett vil dette være ganske vid når du har den på det laveste. Og vidvinkel, det liker vi, for da kommer du tett inn på miljøet hvis du går tett, fordi det er ganske bra med makromuligheter på det. Og du får en ganske mye av bybildet i bakgrunnen av motivene dine. Fordelen med det å gå på litt mer tele er at du blir litt mer diskret. Det er litt lettere for deg å ikke skremme folk, samtidig som du får litt lettere komposisjon. Men de virkelig gode bildene som blir tatt i gatemiljøet, er ofte tatt med vidvinkel. Da får du mye mer av bakgrunnen, og du får spennende bilder. Av andre spennende objektiv, så er jo det å bruke et makroobjektiv en mulighet den har. Et makroobjektiv, i dette tilfellet 60 mm, er laget slik at når du setter på kamera, så kan du ta bildet veldig nær. Du kan faktisk gå helt inn slik at sensoren fyller det samme området i virkeligheten. Det vil si hvis du tar bildet av fluge, så er fluga vel like stor på bildet som den kan være på sensoren, altså 1 til 1. Det vil kanskje ikke være så veldig lurt å gå så tett på mennesket at du får 1 til 1 på sensoren i forhold til øye og liknende ting. Da vil litt av vitsen med å være et bymiljø forsvinne, samtidig så vil det være utrolig nær på motivet. Profesjonelle fotografer bruker ofte fastobjektiv. I et tilfelle her så har jeg funnet fram en 85 mm med lett tele, med et veldig lyssterkt objektiv, så kan du ta bilder som har tette, spennende komposisjoner med lite lys. Så du kan lage veldig kreative bilder som du ikke kan på et fast objektiv som har mindre hastigheter på linsen. Den virkelig store forskjellen på det å bruke et fast objektiv kontra å bruke en tele, det når du kommer inn på denne store gutten her. Det er jo da den beste linsa nesten Canon lager, en 70-200, som i tilfelle 7D vil være litt lenger, men fortsatt et fryktelig godt objektiv med veldig god rekkevidde. Den er jo et monster. Hvis du går rundt med dette her i et bymiljø, så vil jo folk legge merke til deg. Det kan faktisk være en fordel. For hvis du skal ut og ta bilder på et offentlig arrangement, så vil du gjerne at folk vet du tar bilder av deg. Det å komme snikende med mobiltelefon vil føre til at du kan bli oppfattet som litt, litt suspekt. Men her er liksom ingen tvil om at du er der for å ta bilder. Du er fotograf, og du er stolt av det. Ulemper med å bruke en sånn tele, denne går jo fra 70 til 200, som sagt, vil jo være at på 200 mm så kommer du ganske tett inn på ting, selv på litt avstand.
Så du vil jo misse litt av bymiljøet, litt av den dybda du får ved å ha en vidvinkel å komme tett inn på. Samtidig så kan du stå litt lenger vekke, så hvis du er litt beskjeden, litt redd for å stekke deg fram, bortsett fra den enormt store linsa, så er dette et godt ting å bruke. Jeg skal ikke ta mer om kamerainnstillinger, det har vi tatt tidligere. Jeg regner med de fleste har brukt det. Men jeg kan si litt om egenskaper til en mobiltelefon. Den har jo en fast blender. Det vil si at hvis den er på F1.9 eller F2.8, så er den lyssterk uansett om du er i et miljø som er sånn eller sånn. Det vil si at lukkertida og ISO-en er det eneste muligheten du har til å stille på den. Du må kanskje laste en app faktisk for å låse opp alle mulighetene, men den nyeste mobilene for LG og Sony, og for så vidt også IS med hjelp av apper, har muligheten til å stille på lukkertid og på ISO og også på hvitbalanse. Det gir deg den kreative muligheter som du ikke har på eldre modeller, samtidig som kameraet er veldig gode. Og de nyeste mobilene har faktisk også både en linse med vidvinkel på og en mer normal vinkel, så du kan ha litt mer kreative muligheter når du skal jobbe i foto. Hva du velger til å jobbe med en fotooppgave i gatefoto, det er opp til deg. Mobil, lett å ta med seg, grei å ha, lite oppmerksomhet, god nok kvalitet. Men skal du virkelig ta ut potensialet til fotografering, så vil jeg anbefale å teste ut et ekte kamera. Prøve litt forskjellige linser, objektiv. Men igjen, begynn med én ting først. Ikke prøv alt på en gang. Bli flink med en brennvidde før du går videre til neste. Da ønsker jeg lykke til med oppgaven, og hvis dere trenger hjelp, så vet dere hvor dere får tak i meg på lærerkontoret, eller gjennom e-post, eller eventuelt på sosiale medier. Lykke til med oppgaven, og takk for meg.